går ut igjen 4-3-3. Da fant de ute på venstre kanten, ja. Så blir det kanskje da Baidu og Line Næss som indreløpere. Wickman som anker. Isaksen kanskje da ute da på høyre vingen. Ser allerede her at Matta kommer til å spille mange tuss i løpet av aftenen. Gikk det fremme og bryter. Tøffet tak sentralt i banen, står opp i duellen der, Uda. Årets gjennombrudd i Obos ligaen for veldig mange. Vikne, det skal brodere seg godt gjennom her. Isakse har ikke tenkt å la seg be to ganger, men løper jo fra banen. Spillet fortsetter. Der er ballen ute. Dommer sier at Åsane-spillerne må roe seg. Åsane klokkeklare på at dette her er ikke holdbart. Diskuteres. Kapteinene sammen med dommer Sletner og assistentdommeren også inn i midtsirkelen. Det er klart altså at denne kampen er i beste fall tvilsom å spille, sånn som Matta er akkurat nå. Keeper Thomas Hille ikke fornøyd med tingenes tilstand. Tveit også helt opp i midtsirkelen nå for å melde seg på i diskusjonen. Og det er klart, det er ikke all verdens tid til å drive og avlyse og omdramme kamper. Denne kampen bør helst spilles i dag. Det er ny kamp igjen allerede på søndag. Åsane skal til Sogndal. Jerv får besøk av Stjørdals-Blink. Det finnes stadionanlegg i nærheten som man kan bruke, og i nærheten en times kjøring. En av veiene, dommer sier at nei. Det var det. Da tar vi en liten pause fra kommentatorboksen for å finne ut av hva som er veien videre her. Dommeren sender lagene inn i garderoben. Matta holder ikke mål for fem flate øre. Og vi kommer tilbake fra Grimstad med mer info.